Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode av podcasten Level Backup med meg, Frida Danmo. Med meg i dag har jeg Carl Martin Hågsnes og Rune Fjell Olsen. Hallo den første gjengen. Hallo. Hei, hei. Hvordan går det, Frida? Nei, det går fint. Jeg er jo nå kommet til Unpacking-spillet, IRL. I går så måtte jeg gå gjennom, jeg tror alle eskene jeg har her, for å finne mikrofonen. For jeg hadde lagt den i en litt annen esk enn jeg hadde trodd. Og jeg måtte fikse internett, og nå fungerer ikke PC-en min. Og det er litt sånne ting som krydder i hverdagen med litt stress. Ellers går det veldig bra. Veldig fint å være på plass i Nyheim. Jeg tror jeg har begrenset klangen i rommet så godt jeg kan, men det skal bli ordentlig lydisolert og alt etter hvert, så det blir bra. Det er teppet på gulv og greier. Så, du, sitter du nå inne i det som er din liksom woman cave? Er det rommet? Dette er min woman cave. Kult. Dette er et lite rom på, ja. Jeg har lyst til å si det i, det, jeg tror det er plass til 4 Rune Caves her inne. Ja, ok. Jeg må si, jeg har allerede begynt, og det er litt fælt å si det da, men jeg har allerede begynt å dagdrømme litt om når ungene flytter hjemmefra. Ja. Sånn, vi har liksom ting av hvert vårt rom allerede nå da. Ja. Så planen er jo å sette opp sånn der sovesofa eller en seng som du kan bare slå opp til veggen eller noe sånt, tilfellet de har lyst til å komme hjem en tur. Ja, det er jo en sånn ting, hvor lenge skal barnerommet stå? Ja. Det blir kanskje ikke så lenge hos dere. En dag eller to. Ja, det står på seg. Nei, jeg har planen om å få inn en liten en sovesofa eller sånn der daybed eller et eller annet her, sånn at jeg har noe jeg kan sitte og liksom slappe av på mens vi har stream eller et eller annet, i stedet for å sitte bare i kontorstolen. God kontorstol, det er ikke da, men litt sånn for å rigge det til. Kanskje noe hylle. Jeg har funnet ut at det finnes jo sånn der krittmaling, sånn der svart maling som du kan tegne på med kritt og sånt. Jeg har litt lyst til å ha dag for å lage som, liksom ha litt sånn gøy ting å tegne på. Jeg har lyst til å lage det til mitt rom da. Ja, så, litt sånn lab. Ja. Ja, Fridas lab. Yes. Masse reagensrør og... Ja, jeg tenker jeg skal prøve å holde kjemikaliene ut forbi her, bare sånn for sikkerhets skyld. Men det er veldig fint å komme inn i et hus. Dette er, nå er det liksom våres plass, som har all plass vi skulle trenge, og stor hage, og nå har jo våren kommet, det er sol, det er 15 grader ute. Wow. Jeg har fått tak i billige utemøbler på Finn. Nå begynner ting å liksom komme litt på plass. Åh, kjempedeilig. Gratulerer. Ja, takk. Gratulerer så mye. Og med dere, går alt bra? Ja. Det gjør det. Jeg har tatt anledningen til å skrive litt det siste. Det har vært litt deilig. Oi. Og bare dedikere meg til et prosjekt, et skriveprosjekt. Det er ikke så ofte jeg har tid til. Så det har vært gøy. Og jeg har jo fått med meg at Rune har dedikert tid til et spilleprosjekt. Jeg rekner med å komme litt mer tilbake til det etterpå. Ja, det var et spill som skulle ta et år, men så tok det 3 uker. Ja. Så, Jeg er ikke sjokkert i det hele tatt, Rune. Nei, men det var jo sånn at det var bra jeg startet i påsken, hvor jeg hadde fri liksom, og så ble det jo ikke fri allikevel, men jeg satt jo og spilte et bra spill, så det er greit. Men det at jeg fikk gjort skikkelig vei i vellinga i løpet av påsken, gjorde jo at jeg kunne flytte litt på ting og prioritere det, og bli ferdig. Så det er bra. Ellers så har vi jo lansert en ny podcast. Ja. Det er sikkert noen som fikk litt sånn bakover sveis av det. At det plutselig dukket opp noe som er Gitgub i Level Backup-løpet. Vi er ikke hacka, det er fortsatt Rune. Dette er bare en fortsatt expansion nei. Av Level Up Metaverse omkrans til en sånn kollektiv av podcaster. Ja, nei, vi hadde jo live på Tilt. Jeg fikk med Jon Cato, Lorentzen og Snorre Bryne til å mimre tilbake til lanseringen av GTA 3, og dette er jo et konsept hvor vi skal gjøre sånne ting da. Være liksom gamle gubber og sette tilbake på hvordan ting var før, og store spillanseringer og fester og presseturer og sånne ting. Så var egentlig, jeg definerte det som en pilot. Jeg ville teste om dette er noe folk har lyst på. Og mottagelsen har vært veldig fin. Og jeg tror både Snorre og Jon Cato har lyst til å være med, og jeg har allerede begynt å få noen sånne meldinger fra folk som var der på den tiden, som også kunne tenke seg å være med da. Og det er jo det som er planen, at man involverer liksom flere navn og personer som har holdt på en stund da, eller i hvert fall var aktive for en del år siden. Det var en skikkelig god pilot. Jeg koste meg masse med å høre på. Så, Ja, men så hyggelig. Ja. Tusen takk. Det var kjempebra. Jeg var jo der i publikum, og kjæresten min var der. Hun synes også det var veldig bra.
Ja, men så fint. Så veldig, veldig positiv første episode, altså. Ja, tusen takk. Jeg tar noen kjappe spørsmål der relatert til det, så, så vi kan bare få det unna veien. Et fra Torstein Williamsen Sandvik, som lurer da på når kommer neste episode. Hvor ofte tenker dere å slippe ut episoder? Til det så vil jeg si, det vet jeg ikke. Men dette er en podcast som jeg tenker bare blir fremført live. Da helst på Tilt, men det kan godt tenkes at jeg pakker ned Zoomen og mikrofoner og stikker til Trondheim og får med Martin Sivertsen og Maren Agdestein for eksempel til en episode. Så de slipper å reise hit da. Jeg har veldig lyst til å ha med meg litt folk herfra og derfra. Så, men tanken er å gjøre det live, og at ikke det er sånn super ofte. Kanskje i hvert fall hvis vi får til en gang i måneden, så tror jeg folk skal være happy med den frekvensen. Jeg tror ikke det blir så ofte. Men bare følg med, liksom. Vi kommer til å annonsere det i god tid, og det vil da mest sannsynlig bli live på Tilt. Så det er det. Kan du tease noen framtidige temaer? Ja, så vi har snakket litt om på en måte kanskje en E3-spesialepisode, for eksempel. Ja, ja. Historier fra har vært på E3. Vi har, jeg har lyst til å gjøre noe på lanseringen av enten da Demon's Souls eller Dark Souls. Vi kan gå helt tilbake til Doom. Da kunne jeg godt tenkt meg å ha tatt med Bjørn, for eksempel. Ja. Så det, mulighetene er så mange, men vi har ikke satt oss ned og liksom laget en liste med episoder vi har lyst til å gjøre. Men det vil, og så utgangspunktet tror jeg bør være litt sånn en kombinasjon av at vi har litt personlige historier å dele om det, og at det har litt betydning for spillmediet, eller at det er litt relevant da, å se tilbake. Så, ja. Relatert også, spørsmålet er fra Andreas Simonsen, som lurer på hva som skjedde med Eldorado. Ble det kuttet ut da dere gikk inn igjen? Det har ikke skjedd noe spesielt med Eldorado. Vi holder fortsatt veldig gjerne show der, og det er ikke noe. Det er ikke noe annet enn at vi bare ikke har gjort det. Vi har jo hatt en litt sånn greie med at hvis vi skal gjøre mye liveshows, så må det på en måte være en viss økonomi da. Vi kan ikke bare peise på med liveshows og så ikke og så bruke tiden vår på det uten at det lønner seg da. Og dette samarbeidet med Tilt kommer jo på plass fordi vi ser for oss et litt mer langsiktig samarbeid, hvor det også er økonomisk lurt for oss å gjøre det da. Så det er litt grunnen til at det ble sånn som det ble nå. Vi er gode venner med Tilt, vi er gode venner med Eldorado, og skulle vi noen gang ha et sånt svært show igjen, hvor vi trenger plass til 200 personer, 150-200 personer, med inngangsbilletter og sånne ting, så er nok Helge og Eldorado de første vi kontakter. Så sånn er det. Og så spør da Mats Holmen også om vi har tenkt å ha live podcaster andre steder i Norge i fremtiden. Jeg skjønner at Oslo helt klart er mer praktisk for dere, men vi som bor andre steder er også ivrige etter å delta og møte dere. Og det kan bare si at hvis noen vil ha oss, så bare spør oss. Vi kommer ikke til å aktivt liksom, sjekke live-lokaler i Kristiansand og Trondheim og Bergen og Tromsø og spørre om vi vær så snill kan få lov til å holde show der. Med mindre vi finner et sånt konsept da, hvor vi har tatt en Norges turné eller noe sånt. Men vi skal ha en agent. Kommer gjerne. Vi skal ha en manager. Ja. Ja, ikke sant? Ja, en litt sånn gruff stemmemanager som sitter på et kontor og røyker eller noe. Ja. Og bare, I'll make you a star. Altså, jeg kan ta en prat med moderne media, det er jo sånne ting de holder på med, og da har vi inngått samarbeid med de, altså det er jo de som er publisher av podcasten vår, og selger annonser og sånt. Så var jo en del av pakka. At de skulle prøve å liksom selge live shows og sånne ting. Det kan godt tenkes at de kanskje får til et eller annet. Men det er liksom sånn, det å reise bort da, det er fort 2 dager som går bort. Og hvis ikke vi får godt nok betalt for det, så er det vanskelig å prioritere da. Det er å tenke spennende, vet du, folkens, med litt penger og sånt. Tenke litt gyrene og grunker. Ja. Men skal ikke vi ha mer live-podcast fremover? Det er jo fortsatt i Oslo. Men skal ikke vi ha mer live-podcast fremover, Rune? Gjett om vi skal. Det første er jo ikke en podcast, da. Det er jo en... dette her har vi aldri gjort før. Men det er jo sånn prinsipp i business, som er sånn bare prøve ting i markedet. Og så bare lage ting og få det ut. Og GitKub var jo et eksempel på det.
Nå kommer det et nytt. Vi tenker jo at en av de tingene som kunne blitt en kommersiell ting for oss, og også veldig gøy å lage, er jo et skikkelig proft ukesmagasin igjen. Så den 25. april så samarbeider vi med produksjonsselskapet Auckland til en sånn flerkamera kjempeproduksjon av et ukesmagasin om dataspill, spilt inn med et live publikum på Tilt. Så da skal vi rigge opp det som er på en måte liksom barebone studio og ha skikkelig produksjon på det og sånt. Det blir en ordentlig episode med ferske anmeldelser, ferske nyheter, det vi legger den ut på YouTube og sånne ting. Men målet er jo å kanskje se om noen biter på da. Bruke den til å kanskje se om er det noen som har lyst på det. Dette ukesmagasinet er villig til å betale det koster å lage det. Så da kan folk komme. Det vil jo komme noen instrukser da, til oppførsel og sånt i salen. Men det er bare hyggelig hvis det er litt liv og røre og sånt også. Så der kommer det mer informasjon, men det blir da torsdag 25. april. Og inngangen blir vel omtrent sånn som det har vært før, tenker jeg, sånn 17.30 for Patreon og 18 for resten. Så gleder meg til det også. Det blir kjempespennende. Og så skal vi jo lansere en ny podcast også. Ja, ja, det er ikke grenser for hvor mye podcaster som kommer. Så mye podcast. Ja, det er neste uke. Da blir det premiere på denne podcasten vi lovte, som et Patreon-mål, nemlig en podcast om filmatisering av spillkonsepter, både da tv-serier og film. Vi starter selvfølgelig med Fallout-tv-serien, som kom ut denne uka her på Amazon Prime, og skal ta for oss de fire første episodene da, i første episode, og så blir det de fire neste i neste episode. Og så får vi se hva frekvensen og sånt blir på det. Jeg tror ikke det blir ukentlig, egentlig, sånn her og nå, men kanskje annen uke eller noe sånt. Vi får se litt på kapasitet og hvor mye vi har å si, da. Det må jo gjerne være noe å si i disse podcastene også. Ja, må en snakke så, i podcastene? Ja vel, greit. Mm. Men apropos da, ja. Hvis du fortsatt ikke synes det er nok podcaster, så kommer jo en supersized Final Fantasy 7 Rebirth spoilercast om ikke så lenge. Vi vet jo ikke om han blir super... Altså, vi har ikke spilt han inn, så vi vet ikke størrelse. Nei, på han. Nei, det har vi ikke. Vi kan bare rekne med at han blir supersized. Fordi vi har samlet det jeg tror er de største Final Fantasy 7-nerdene i Norge. Mm. Vi blir ganske mange. Og vi skal snakke dritten ut av Rebirth, så det gleder jeg meg skikkelig til. Den skal spilles inn i morgen, og så blir det nok noen dager med klipping for å få litt sånn kul video og sånn på. Og så kommer den ut, vet du. Har dere lagt en plan for å ha kontroll på Philip? Ja, det... Jeg tror faktisk vi kommer til å være like gira som Philip alle sammen. Så det kan bli kaos. Tetris. Skyrim. Destiny 2. The Sims. Edderkoppkabal. Destiny 2. Animal Crossing. Pokémon Cola eller Pokémon Pepsi. Destiny 2. Guitar Hero. Kingdom Hearts Bohemian Boogaloo. Destiny 2. Level Ups spilleliste. Det er alltid gøy å kunne snakke litt om spill som er helt fresh. Og Carl, du har testet en ny demo av Stellar Blade som kommer nå senere i april. Det har jeg. Dette er jo en demo som nylig ble sluppet på PlayStation. Og... Jeg har ikke vært sånn super nysgjerrig på det spillet her, men jeg tenker når det kommer en demo, og folk begynner å si at den er ganske bra, så får jeg lyst til å teste den. Og det har liksom poppet opp noen sånne giffer og korte gameplay-klipp, hvor det ser ut som Sekiro, liksom. Ja, for det er jo et moment der som er noe mer enn bare at det er en ny demo som folk sier er bra. Det er jo Souls-like. Ja. Jeg er sjokkert. Inni mixen her også. Jeg vil høre at et spill som heter Stellar Blade kan være en Souls-like. Ikke sant? Mm-hmm. Men ja, det folk sier at det er en Souls-like med litt sånn Sekiro-type altså parry-mechanics da. Mm-hmm. Hvor det handler om å trykke på riktig knapp til riktig tid for å parere angrep og slå tilbake og sånn. Og så har du litt sånn, det føles litt som en sånn Platinum Nier Automata-type spill på toppen av det da. Mm. Okay. Da begynner det å bli litt interessant. Ja, absolutt. Så er det jo en liten elefant i rommet, kanskje, med karakterdesignet på det spillet her. Mm. Men altså, det er romper som skinner som månen. Og, ja. Ja. Og litt sånn bodysuits med pupper som har så mye jiggle physics at de ser ut som sånn overfylte vannballonger. Så, jeg trodde man hadde sluttet med sånt. Jeg trodde spillmedia hadde gått, kom til seg videre for dette her. Ikke Stellar Blade. Nei.
Stellar Blade er liksom, hvis du synes Bayonetta var for mildt, så er du karakterdesignet i Stellar Blade. Ja, jeg søkte opp dette her, og jeg skjønner hva du mener. Ja, og i tillegg så har de sånne ansikter som ser litt ut som sånne dokker, og ja. Så det er litt distraherende. Du har hørt masse snakk om akkurat dette her, og litt sånn harde fronter igjen da, ikke sant? Mm. Når folk våger å kritisere litt sånn overdreven seksualisering av hovedpersonen og andre kvinnelige rollefigurer i spillet og sånn, så kommer folk og sier, ja, men det er jo basert på en ekte person og sånne ting. Jeg kan garantere deg at denne ekte personen ikke går sånn. Nei, hele tiden. Jeg tror ikke hun går med sånne der super shiny pants som er så tynne at du kan liksom se rynken rumpa. Ja. Mm. Nei, det ene bildet jeg ser her, jeg ser den samme sånn der, la meg kalle det bajonetta-knekken i ryggen. Det er at ryggen egentlig går litt sånn som en C. Han skal ikke gå som en C. It's nei, good. Nei. Og det, jeg satt jo sammen med kjæresten og spilte det, og jeg var litt sånn der, er det greit for deg at jeg spiller det her? Blir du flau over å ha en kjæreste som spiller Celebrate? Og hun sa det var greit da, men hun hang seg veldig opp i skoene hennes. Okay. Fordi det er sånn hestehovsko. Hvor du på en måte, det er sånne høye hæler, men du har ikke hæl. Så du må på en måte balansere. Ja. Så det hang huset veldig oppi da. Det tenkte ikke jeg så mye på. Skjønner jeg. Men hvis man på en måte ser litt borte fra det da, og det er jo litt vanskelig å se borte fra det når det blir en sånn der kulturkrig-greie, om at folk som mener at liksom, moderne spillfigurer er så stygge og fæle, mens dette her er sånn det skal være, ikke sant? Jeg blir så brydd av det. Ja. Jeg blir så flau av folk som kan mene sånne ting. Det er sånn, har dere sett en dame før? Men hvis man ser borte fra det, da, det er veldig sånn der over litt harrig karakterdesignet, så er det et kult spill der. Jeg synes universet var gøy å utforske. Det var veldig sånn åpenbart Souls med en gang. Og når jeg kom til bossen på slutten av demoen, det var da jeg på en måte for alvor skjønte at her er det noe. Mm. Det var da det tvanget meg litt til å lære meg timing på parries, og hva man må dodge, hva man må blokkere og sånne ting. Så Da begynte jeg liksom få en slags følelse av at dette kan bli bra. Det er ikke helt oppe på Lies of P ennå, synes jeg. Men det kan potensielt, da, hvis du låser opp litt flere typer våpen og kampstiler og ting og tang etter hvert, så kan det jo hende at det kommer seg dit. Mm. Så det er noe der. Hvis du er klar for et nytt Souls-like-spill, som er litt sånn i gata med de, så kanskje Stellar Blade kan bli bra. Jeg er spent på dette her også. Jeg skal teste det selv. Mm. Det har bare ikke hatt tid. Jeg har spilt så mye annet i det siste. Men det er jo opp min gata dette her. Ja. Det er sånn type spill jeg også har veldig lyst til å teste da. Og så er det jo sånn, nå har jeg jo bare sett bilder og video og sånn, så jeg har jo ikke spilt spillet selv. Men det er ikke på en måte automatisk trekk, tenker jeg da, hvis de har seksualiserte kvinnelige rollefigurer. Neida. Det er litt avhengig av hvordan de er håndtert ellers i denne verden her da. Hvis de både er seksualiserte og jobben deres er å være på kjøkkenet, så kan det hende at jeg kanskje hadde notert det. Ja. men jeg har ikke noe sånn per definisjon noe bare generelt imot seksualiserte rollefigurer i spill, og tenker at om ikke det kan rettferdiggjøres, så er det i hvert fall sånn at man kan velge å kommentere det, men allikevel kose seg med spillet da. Ja da, altså det er måten det blir gjort på som er viktig, og da vet ikke jeg noe om her. Det er derfor jeg synes at det går fint i Bayonetta, på måten de har bygd opp denne karakteren. Så det spørs selvfølgelig hvordan de har valgt å løse dette. Mm. Så er det jo en del spill i en del sjangere som er verre på dette her enn andre. Og jeg har jo spilt sånn som Code Vein, så har jo alle bossene svære pupper, til og med når de er sånne svære blomstermonstre med ulveansikt og sånn, så har de fortsatt pupper. Så det er jo sånn, det er en ting jeg har blitt vant til å ignorere på en måte. Men mye av dette her er så anime tropes? Det er nok mye ja. At det kommer derfra. Ja, det kan være. Men ja, det er først og fremst litt sånn kleint og harrig, synes jeg. Mm. Men jeg klarer å ignorere det hvis spillet er bra, ellers. Ja. Så det, ellers så kan jeg skyte inn at hvis det å drive en business i virkeligheten
hadde vært sånn som det er i Yakuza 7, så burde jeg fått ansvaret for alt det økonomiske level up fremover. Det kan du gjerne få, Carl. Ja, det helst ikke. Jeg er nå verdt over 50 millioner igjen i Yakuza 7. Oi, oi, oi. Investert i 4 businesses, snart enda flere. Mm-hmm. Og oppgraderte og ansatt folk, og det er ikke grenser. Det er så mange spill i Yakuza. Så nå har jeg finnet et økonomi-management-spill inni der. Ha. Så det var jeg så på internett at det burde gjøre for å få penger til ting i spillet. Kult. Så nå er Ichiban Kasuga en CEO av et svært selskap. Hva driver selskapet med? Den første butikken selger sånne, hva heter det, sånne svære runde, jeg husker ikke hva de blir kalt i spillet, men det er sånne cookies, ser ut som sånne svære lefser. Okay. Husker ikke hva de heter, men de er... De ser gode ut. Ja. Kult. Så det. Ellers så har det gått mest til jobbing med manus og ting og tang i det siste. Mm-hmm. Så det driver jo med litt sånn making på ting som jeg håper blir noe av snart. Så det har vært gøy å liksom dedikere seg litt til en sånn type ting igjen. Mm. Jeg gleder meg til å se hva det blir. Jeg gleder meg til å få laget hva det blir. Jeg håper at jeg klarer det, for jeg er alltid liksom usikker på om jeg får det til. Det går nok bra. Jeg har tro på deg. Alt du jeg har ikke sett noe fra deg jeg ikke har syntes var bra. Så... Det er veldig hyggelig at du sier. Og like måte til dere begge to. Jo, takk. Før... Ja, men det er meg. Ja, nei, for før jeg gir ordet videre til Rune, så vil jeg bare nevne, for jeg tror ikke jeg har nevnt det i podcasten. Jeg ble jo ferdig med Final Fantasy VII Rebirth. Derfor er jeg klar til spoilercasten. Og jeg har jo begynt på Final Fantasy 7 original på nytt igjen. Ja. Fordi jeg følte at jeg er nødt til å... Jeg har lyst til å... Jeg hadde jo håpet det skulle komme litt lenger før spoilercasten, men jeg er ikke ferdig med Midgard enda. Men jeg kjenner at jeg er bare klar for å få hele historien der. Bare liksom i ett. For det er litt lenge til neste biten kommer. Det er ikke greit at vi må vente så lenge på slutten. Nei, det er ikke da. Og det som irriterer meg mest nå er jo at jeg ikke har lagret noen sånne checkpoint-greier underveis. Jeg spilte Final Fantasy 7-originalen sist gang. Jeg burde jo bare ha lagd en save rett etter Midgard som jeg kunne ta opp igjen senere. Men I didn't know. Mm. Det er hardt liv. Men jeg også gleder meg sykt til den spoilercasten. Ja, jeg har så mange tanker og følelser om det spillet. Mm-hmm. Eller de spillet nå. Ja, absolutt. Så ja, det, når den treeren kommer, det begynner å få litt sånn der Kingdom Hearts 3 status for meg nå. Det er sånn jeg gleder meg hele kroppen til ikke, det siste spillet kommer. Jeg håper ikke det går inn i historien som en av de spilseriene som aldri fikk nummer 3. Da kan de jo ikke gjøre. De må jo fullføre dette. De har allerede begynt å lage det. Ja, det er bra. Så, det lover godt. Ja, det må komme. Yes. Men fra et open world-spill til et annet, Rune? Ja, jeg skal begynne med et som ikke er så veldig open world. Ja, ok. Jeg har bare lyst til å nevne kjapt at jeg har jo anmeldt Venba for NRK. Ja! Og det høres jo veldig sånn random ut, at jeg plutselig anmelder Venba, som kom ut for mange måneder siden. Og så plutselig så skriver du på nynorsk? Ja. Og så skriver jeg på nynorsk til og med. Ja. Det er et spørsmål fra Vegard Kolsvik Kvaran også, som lurer på om jeg måtte skrive det selv, eller om det er noen som oversatte, og der var jeg veldig tydelig da NRK spurte, på at det måtte de oversette. Jeg synes det er greit at jeg er med på å bidra til at den nynorske andelen er 20%, eller hva det er de har lovet. Det synes jeg bare er fint, men jeg har ikke holdt på med nynorsk på en stund. Så jeg ville helst ikke ha det som en sånn greie da. Men grunnen til at det kom på plass er jo at det er jo veldig hyggelig da, for de tester ut litt nye måter å fronte ting på nrk.no. Og da har de valgt ut et felt som skal ha litt sånn hyppigere frekvens anmeldelser til å teste det på, og da har de valgt dataspill. Ja, så kult! Og så har de vært kjempeflinke da, til å velge ut en del spill som er litt nytt, litt gammelt, ting som er interessant å skrive om, ting som det er gøy å lese om. Så Venba er det første. Jeg skal også anmelde Balatro. Ja. Som er jo, ikke sant, det blir jo kjempegøy å skrive tekst for liksom Værmannsen om det spillet. Hvordan gjør man det liksom? Mm-hmm. Men det blir kjempegøy da.
Så den er ute nå. Og det, jeg synes det var gøy, ja, å se teksten min på nynorsk. Det føltes litt mer kulturelt med en gang, egentlig. Det var en veldig fin anmeldelse. Tusen takk, tusen takk. Jeg har jobbet masse med den. Det var på et tidspunkt så handlet det mer om meg selv, og hvor tolerant jeg er. Før jeg innså at det er kanskje ikke den riktige framgangsmåten på den teksten her. Så da ble det noe litt annet da. Men det var veldig gøy å kunne avslutte med å si at det er et bra spill for hvite menn som pusher 50 også. Mm. Ja. Jeg bruker jo Karpe som en annen referanse tidligere i teksten. Så, men uansett da, den er ute nå, kan leses. Det du refererte til er jo The Witcher 3, Wild Hunt, som jeg nå har spilt religiøst i 3 uker. Mm-hmm. Jeg har ikke sjekket på PlayStation, men jeg tror jeg rundet 90 timer da jeg kom til rulletekst i går. Ja. I går kom jeg til rulletekst, så det har vært mye Witcher på ganske kort tid da. Kan du ta noen spørsmål her også? Det er Carl Drogo som spør da. Rune, hva synes du om The Witcher 3 så langt? Det kommer jo så ofte det spørsmålet at vi lagde en egen kommando for deg på Twitch. Mm. Utrop seg en Rune Witcher 3, og da kom botten inn og sa at han liker det veldig godt så langt. Og jeg er jo... dette har jo vært et stort hull for meg. Jeg er veldig glad i åpen verdensspill, glad i åpen verdensrollespill, glad i den type opplevelser. Og noen av mine all-time favorittspill er jo på en måte i sjangeren. Hvis man skal liksom trekke den litt bredt, da, så er jo Elden Ring der, Red Dead Redemption 2 er der, Cyberpunk 2077 er der, Zelda, Tears of the Kingdom og Breath of the Wild er der. Så dette er jo en sjanger som jeg føler meg veldig hjemme i, da, og liker veldig godt. Jeg ble nok litt forstyrret av at jeg hadde på liksom lampene og streamet chatten der, masse folk som ville veldig mye ut av min playthrough. De ville så gjerne at jeg skulle gjøre det og det og det, og det ble litt forstyrrende. Så hender det at folk kommer inn på Discord og snakker om pølser og ting og tang også? Det hender også av og til. Så det var ikke på en måte ideelle forutsetninger for å virkelig bare dykke ned i spillet. Men jeg synes fremdeles jeg fikk et veldig bra inntrykk av det. Så folk har spurt meg da, var vi litt i score, og jeg sa vel til chatten i går at basert på liksom min opplevelse kombinert med chatten og sånt, 8 av 10, at jeg tror kanskje jeg hadde havnet på 9 av 10 hvis jeg bare hadde sittet og spilt det på egen hånd. Da. Og det er med 2024-briller også. Og så det er sammenlignet med andre ting i sjangeren i dag. Jeg synes denne next-gen-patchen som kom i fjor er helt nydelig. Det er fullt spillbart og kjempeflott. Selv om det finnes ting som kanskje fotorealistisk ser bedre ut, så er det veldig vakkert spill også. Og jeg er nesten sjokkert over at det er 9 år gammelt. Mm. Så det var... veldig deilig å fylle det hullet og få rulletekst i The Witcher 3. Så nå skal jeg i gang også med delscene sånn, når jeg har mulighet til det, så fort som mulig. Mm-hmm. Men det tar jeg offstream. Da har jeg lyst til å bare synke ned i det og bare få den komplette Witcher 3-opplevelsen. Ja. Jeg skjønner hvorfor. Jeg har jo spilt Witcher 3, og den første delscenen, jeg har ikke spilt Bloodmoine. Og da vet jeg at det er synd. Men... og litt av det har jeg spilt på stream. Og det er noe annet å spille et spill som Witcher 3 på stream, fordi det er ganske mye dialog til tiden. Og dialogtunge spill og stream synes jeg er en vanskelig kombinasjon. For det er den balansen mellom at jeg har lyst til å få med meg hva de sier, og jeg skal få med meg chatten, eventuelt de andre som sitter på Discord og snakker, og hvor mye skal jeg snakke, jeg synes det kan bli litt tricky, og det kan jo påvirke opplevelsen litt, så jeg skjønner veldig godt hva du mener, Rune. Mm. Men det er et par ting også som har like stor effekt da, på opplevelsen for min del. Og det ene er at hvis du ser på hvordan karakterutvikling og dialog og rollegalleri og historiefortellingen er i dette spillet opp mot Cyberpunk 2077, så har det skjedd ting. Og så The Witcher 3 tror jeg var ganske forut for sin tid og gjorde ting bedre enn de fleste andre i den sjangeren da det kom ut. Men vi har jo sett spill dra den enda lenger, at du kommer enda nærmere disse rollefigurerne, at de har enda flere lag å skrelle av, at de har mer sånn flerfasettert. Så det er ikke helt på det nivået for meg. Altså, jeg ble ikke så godt kjent med og glad i disse rollefigurerne som jeg har blitt i en del andre historietunge spill. Og det andre er dette her kartet. Og særlig Vellen er jo litt sånn ille på det,
hvor det kommer jo opp alle disse spørsmålstegnene på kartet etter hvert som du går innom disse message boards og plukker opp ting. Og det er liksom, det er spørsmålstegn overalt, og da blir det mer en sånn der jakt på å fjerne spørsmålstegn fra kartet enn å oppdage hva som er i denne verden. Og det synes jeg ble litt forstyrrende, for jeg klarer liksom ikke å la være heller. Det står et spørsmålstegn der, og det er rotete liksom. Jeg blir sånn der OCD på det. Mm. Det skal ikke være et spørsmålstegn. Jeg må jo vite hva det er og fjerne det spørsmålstegnet fra kartet, ikke sant? Mm-hmm. Så da blir det litt sånn tvangsgreie på det. Og det var ikke alltid... Men det er jo den eldre, altså hvis du kan kalle det da, den eldre måten å lage open world kart på. Dette var jo veldig vanlig. Det var jo sånn en gjorde. Men i dag i 2024 så føles det litt... rotet det, uoversiktlig. Ja. Jeg er veldig glad for at vi har gått vekk fra den modellen, at det nå er mer sånn dynamisk oppdagelse, da. At du får ikke disse ikonene før etter du har vært der og oppdaget det på egen hånd. Da føles det så mye mer naturlig å finne ting, og så mye mer spennende. Ja, så måten Elden Ring gjør det på, jeg har blitt så innmari glad i, for da er det liksom du ser en bygning, og når du går dit, og så før du går dit på kartet, så er det bare tegnet som en del av kartet, men etter at du har vært der, så blir det en mer sånn tydelig bygning, og så en lokasjon i spillet. At det kommer fram at der er det noe, som om du ikke har funnet noe der, om det er et eller annet, så vet du kanskje, ja, da er det kanskje noe der da, som jeg burde se etter, eller et eller annet. Og de klarer, selv om det er et dritsvært kart i Elden Ring, så klarer de på en måte å formidle at kartet er fullt av hemmeligheter du kan oppdage, uten at du føler noe, liksom, du føler deg ikke presset til å finne det. Og det, sånn som disse hulene og sånt, som er ganske godt bortgjemt. De dukker ikke opp på kartet før du åpner den døra. Nei, det er kjempebra. Og så får du ikke den der «Cave discovered, 1 out of 200». Oh. Nei, så, dette er mindre innsigelser, da, men det er allikevel innsigelser. Og så det handler om hva jeg setter mest pris på i åpen verdensspill. Og det er sånn, det gikk jo litt, det er jo litt Witcher 3 i Cyberpunk også. Det kommer opp ganske mye ikoner på det kartet hvis du vil, men du kan også bare spille det som et rent sånn oppdagelsesspill da. Følge historien og bare ta det du kommer over. Så var litt mer glad i det. Men jeg er veldig happy for å komme det gjennom. Og yes. Neste ut er vel deg kanskje, Karl, med Subnautica. Det er det, det er jo Nick og jeg har fått spill vi skal spille. For meg så ble det Subnautica, og det, jeg er litt nervøs for hvor skummelt det er. Jeg har ikke såkalt thalassofobia, men kanskje jeg får det etter det spillet. Jeg vet ikke. Det går noe bra. Det var jo noen som kommenterte på chatten i chatten i går. Er Carl egentlig klar over hvor skummelt dette spillet er? Nei, altså jeg har hørt visking og tisking. Oi, der kom det en katt forbi. Det var en katt som bare bestemte seg for å bare springe over tastaturen mitt, så jeg var litt redd for å stoppe opptaket, men det har hun ikke gjort. Hei! Nei, det gikk fint. Men nei, noen sier at nei, det er ikke så skummelt, ikke vær redd for det. Andre sier at det er det skummeleste spillet jeg har spilt noen gang. Så jeg vet ikke helt hva jeg skal forvente, men jeg tror jo egentlig at det er et bra skrimespill, for det er ikke så mye dialog og så mye sånne ting som The Witcher kanskje har da. Ja, det er jo et spill som starter som egentlig bare en open world survival crafting spill, og som utvikler seg til å få en historie da, utover i utviklingen, hvis jeg husker rett. Så det er ikke så mye dialog, veldig mye oppdagelse og crafting og den type ting da. Også veldig stilig konsept. Ja, jeg ser jo for meg at det er litt som å spille Minecraft på en måte, at du lager litt ditt eget eventyr, så det er litt gøy da. Minecraft med en historie i bakgrunnen. Ja. Det er jo bygd opp på samme måte, at du lager jo en sånn base helt til starten av spillet, og så får du jo gradvis låst opp oppskrifter, ikke sant? Og så får du vite hva du trenger for å lage den tingen, og så når du har laget den tingen, så får du en ny oppskrift som basert på at du kan dette, og så bare bygges det ut fra det. Ja. Så ja, jeg tror du kan ta med deg mye, mye erfaring fra Minecraft inni dette spillet også, Carl. Ja, vi får se. Ellers så har jo Nick fått beskjed av Patreon om at han skal spille Pokémon Nuzlocke. Mm-hmm. Og det gleder jeg meg skikkelig til. Det spilte jeg på kanalen vår for noen år siden. Og det blir intenst, ass. Ja, for tingen her er vel at hvis noen av Pokémon dine dør i kamp, så er de ute for godt. Da er de døde. Ja. Og for å gjøre det ekstra hjerteskjærende, så må du gi alle Pokémonene navn. Mm-hmm. Og du må i tillegg fange de første du finner i hvert område, så du kan ikke bestemme hvem du skal gå for. Ok.
Så det blir liksom en tilfeldig gjeng med bestevenner som du skal prøve å overleve med da, i et slow run. Og du kan bare fange en per område? Ja, så du er også begrenset på hvor mange du kan ha. Så du kan feile? Men er det noen som kommer til å få til dette her, så er det jo Nick da. Ja da. Ja, det er det. Men jeg tror ikke han har spilt Nuzlocke før, så han kan få litt bakoversveis av hvor tøft det faktisk er. Men er dette egne regler du legger på det, eller finnes det en modus hvor du velger Nuzlocke? Nei, det er bare du må enforce det selv. Ja, det er nettopp selv. Det har til og med vært, jeg husker ikke nøyaktig hva det var, om det var noen sånn der Nuzlocke. Jo, det var den offisielle Nintendo Treehouse-gjengen spurte om de kunne gjøre et Nuzlocke på Nintendo sin kanal, og da fikk de beskjed om at nei, sånn skal du ikke spille Pokémon, så Game Freak er ikke fan. Men folk er fan av Nuzlocke. Power to the people. Og det er ikke en mod en gang, det er bare at du setter dine egne regler. Så. Ja, du må bare release de, liksom. Mm. Så det gleder jeg meg skikkelig til. Nick snakker om at han sannsynligvis tar Emerald, Pokémon Emerald. Ja. Generasjon 3. Mm-hmm. Så det blir gøy, det gleder jeg meg til å se på. Og så kommer det også snart poster om hva Svensen og Andreas Viking og Tanja skal spille. Jeg har fått noen forslag fra dem om ting de ikke har spilt før. Så det er jo en viss fare for at enten Viking eller Tanja får Bloodborne, for eksempel. Kanskje de får det begge to. Kanskje de får det, ja, hvis det er lov. Kanskje en får Bloodborne og en får Elden Ring. Det kan fort hende. Mm-hmm. Så vi får se, men det er det dere som bestemmer, Patreon. Ja. Så stay tuned, følg med på Patreon-kanalen, så kan dere være med og bestemme det. Men det er kult. Jeg har spilt en ting til da, jeg sparte det til slutt, fordi nå har jeg på en måte gjenbesøkt en gammel venn, en gammel kjenning, som jeg ikke har rørt på kjempelenge, nemlig Destiny 2. You're back! Ja, det kom jo denne siste expansion-packen til Destiny 2, kom jo i juni, også denne 10-årssyklusen. De har jo gått ut og sagt, jeg kommer tilbake til den nye spalten, gått ut og sagt at det er ikke slutten for Destiny, men det er på en måte den som konkluderer da, denne 10-årshistorien. Og den ble utsatt til juni, den skulle komme ut i februar, ble utsatt i juni, og for å på en måte gi folk noe å gjøre, da, så har de en sånn mellomsesong nå, som kom på tirsdag, som heter Into the Light. Og den er litt sånn fanservice-greie. De bringer tilbake to exotic missions, som er jo noe av det beste innholdet de har laget. Det første ut nå er Whisper Mission, som er kjempebra. Utrolig fete mekanikker, og veldig, veldig kul musikk, og stil å utforske og alt dette her. Og så kommer Zero Hour i mai. I tillegg til det så har de gjeninnført noen av disse meta-OP-våpnene som de måtte sunsette, fordi folk ville ikke bruke noe annet. Hvis du fikk tak i en god roll av et av de våpnene, så trengte du ikke flere submachine guns, for eksempel. Hadde du en recluse, så trengte du ikke flere submachine guns. Men de er tilbake nå, og du kan farme ut god rolls av de. Og kombinasjonen da, av en ny game mode som heter Onslaught, disse nye våpnene, altså gjennomføring av Exotic Missions, har gjort at det er litt gira igjen. Altså. Det har vært kos. Nå har jeg spilt gjennom Whisper Mission. Jeg har farmet ut litt våpen, spilt litt Onslaught, og kjenner på den gode følelsen av å kose meg. Da. Så det har vært veldig hyggelig. Jeg tror ikke jeg kommer til å grinde ut alt her. Men det som er litt både kjipt, men også en motivasjonsfaktor, er at den ene grunnen til at jeg ville spille dette her, er jo at min favoritt shader i spillet, Super Black, er tilbake. Men for å få den, så må du levele opp Shax-venderen til max. Da. Så da, du må grinde, du må spille masse for å få den shaderen, og det er den eneste grunnen til at jeg virkelig vil spille dette her, er den shaderen. Da. Så det er litt dårlig gjort å legge den bak så mye grind, men ja. Super black, det er min shader også. Og da skal det være mørkt. Folk driver og klager på Reddit, og at det er jo to sånne bittesmå partier i den Super Black shaderen som er gullfarget. Mm. Er det greit? Jeg vet ikke. Nei. Det er ikke black nok. Har dere prøvd vann fra springen? Jeg har sett en ny tv-serie, ja, nå vet du. Dette albumet må dere høre. TV-spill er ganske stas. Det er en serie som foregår in space. YouTube.com, der er det en kul nettside. Level Ups anbefaling. Nå sitter vi klar med anbefaling her. Hele gjengen altså, alle tre. Mm. Ja.
Så her er det bare til å velge og brake av hvis du trenger noe å bruke tiden din på fremover. Jeg har lyst til å starte, og det er litt fordi at jeg har lyst til å ta videre da, en anbefaling jeg har fått av noen andre. Og da er selvfølgelig den anbefalingen jeg har fått ganske mange ganger om å lese boka The Three Body Problem. Mm. Og da har jeg noe gjort. Så kult. Det er så fint å ha noe jeg... Sant? Pakking og flytting og greier. Sette på lydbok, bare holde på. Jeg har kjørt så jæklig mye mellom disse to husene, hørt på lydbok i bilen, og jeg har kommet meg gjennom da Three Body Problem på rekordfart og startet på neste boka i dag. Og jeg skjønner hvorfor folk har anbefalt meg denne bokserien, og hvorfor folk var veldig giret på tv-serien i tillegg. For dette er et utrolig stilig univers, altså. Dette er virkelig stilig sci-fi sci-fi setting som tar inn litt fysikk og litt materialteknologi og masse kule space things med en veldig kul fortellerstil i tillegg, synes jeg. Og vi har jo snakket litt kort om tv-serien for et par episoder siden. Og det er jo boken handler litt om det samme. Men jeg skjønner, jeg har ikke sett tv-serien enda, så jeg kan ikke sammenligne kvaliteten der med boken. Men boken så langt, eller bokserien så langt, synes jeg er helt knallbra. Så jeg tror dette her er noe som flere kan like veldig godt. Rune, har du lest det? Ja, for jeg tror dette her virkelig er noe for deg, altså. Ja, jeg tror også det. I hvert fall basert på, nå har jeg bare sett sesong 1 av tv-serien, men det jeg liker best med den er jo det konseptuelle her, altså plottet. Ja. Det er veldig spennende også. Ja, og dette her er spesielt liksom dette her rundt med liksom, the three body problem-konseptet, som er et utrolig stilig konsept. Dette er jo et matematisk konsept som er sentralt, kan man si. Så det er absolutt kul bok. Jeg vet ikke hvor mye jeg har lyst til å si og ikke si, for spoiler ting. Men dette er jeg fikk beskjed om at jeg sa for mye da jeg snakket om det. Ja, det er litt derfor jeg hadde spoilet for mye. Men det er jo litt stilig her, for det er jo et, blant annet et spel i dette universet som er ganske sentralt for historien. Som er kult å se at spel blir brukt som en veldig stor en stor bit av en bok. Og jeg synes det er en kul måte å trekke inn liksom en annen type verden, og dette er et spel jeg hadde og en verden jeg kunne likt å utforske den verden som blir presentert i det spillet her altså. Uten å si noe mer. Jeg er helt enig. Yes. Det er så dumt å komme med anbefalinger som er så vage, men dette er jo veldig, et veldig kul konsept. Det handler jo om Kina, kulturkrigen som var der, og hvordan det har formet en del forskere som jobber med forskjellige ting, og plutselig begynner det å gå skikkelig gale, og mange forskere som rett og slett dør, tar livet sitt, og folk begynner å snakke om at fysikk ikke lenger fungerer. Fysikk, det er der det navnet kom fra, ikke sant? Fordi da det var tre av disse vitenskapsmennene som var døde, så hadde de jo et problem med tre bodies, ikke sant? Som bare lå der. Ja. Yes, hva skal du gjøre med de? Der, jeg har lurt på hvorfor det heter det, nemlig, at det er de tre lika som, ja. Nei, three body problem er jo et konsept som handler om at tre ting som går i bane rundt hverandre er umulig å berekne måte, hvor de skal ende opp da, i orbital og sånt rundt hverandre. Kule ting. Men det er jo dette her med vitenskap, sant? Plutselig dette her at plutselig så fungerer ikke den kjente vitenskapen lenger. Fysikken fungerer ikke lenger. Hvorfor skjer dette her? Hva er det som skjer? Denne spenningen der er ganske kul, altså. Så, og du får sett siden dette her skjer over en første bok, og tar for seg ganske mange år, så får du sett ganske store del av folks liv, og hvordan ting påvirker de, og hva de er gjennom, og secret military bases, og Jeg tror grunnen til at jeg fikk litt kritikk for spoilere da jeg snakket om det, er at tv-serien kommer til forklaringen litt fortere enn boka, tror jeg. Ja, ok. At det bygges mer opp i bøkene, sånn som du forteller da. Ja. Og at forklaringen på hvorfor ting er som det er, kommer litt kjappere da i tv-serien, så da trodde jeg kanskje at det ikke var så stor spoiler som noen mente det var da.
Nei, jeg kan forstå hvorfor de mente det var litt spoiler på den måten. Men jeg følte ikke at det var et problem for meg å vite da du hadde sagt, da jeg hørte det. Godt å høre. Hørte boken. Så virkelig, hvis du er litt sci-fi interessert og ikke har lest Three Body Problem, anbefales. Nå er jeg så gira på å få med meg hva som skjer videre, for det er mye oppbygging som skjer i første boka. Jeg vil vite hvor dette går. Det her begynner å bli en vane nå, at du sitter og skryter av ting vi har sett på TV som jeg har lyst til å lese bøkene av, og så bare Kali er sånn, vi må lese de bøkene. Men du gjør det, du, Frida. Ja, du gjør det. Du har lest Silo-bøkene, og du har lest The Three Body Problem. Og... Mm. Ja, men det er fint. Altså, lydbok er så praktisk, i hvert fall i min hverdag da. Når jeg har perioder der jeg kjører veldig mye, i hvert fall i jobbsammenheng, så er det... Så greit å ha lydbøker å høre på. Nå er jeg noe med seg driver å pakke ut en milliard eske. Bare ha lydbok på, høre på det og få med meg veldig kul univers mens jeg driver å pakke ut ett og ett glas fra silkepapirene sine. Jeg tror jeg har for mange streams og podcaster og sånt i livet mitt. Hvis jeg slutter å høre på de, så kan jeg få tid til å høre på lydbok. Ja, for det er da jeg gjør da. I den perioden der jeg hører på lydbok, så hører ikke jeg på podcaster. Og så må jeg ta igjen alle podcasterne etterpå. Ja, ikke sant? Så det er litt sånn, tricky. Det er ikke nok tid, altså. Nei, det er ikke det. Mm. Men hvis du har plutselig alt for mye tid tilgjengelig, så er Three Body Problem verdt en read eller listen. Det var min anbefaling. Sweet. Har du lyst til å fortsette, Carl? Jeg kan fortsette. Det er jo et spill som jeg har spilt en del i det siste, som heter Final Fantasy VII Rebirth. Ja! Og... det spillet har et soundtrack som jeg likte veldig godt mens jeg spilte det. Men når man spiller gjennom et spill for første gang, så er det ikke alltid man setter 100% pris på soundtracket man hører på, da, fordi det er historie, og det er dialog, og det er combat, og det er roping og skriking og ting som skjer. Men det offisielle soundtracket til Rebirth er ute nå på 7 disker. Oh, shit! Og du kan også få det digitalt, hvis ikke du har sånn CD-spiller og sånn lenger. Og jeg har begynt å høre på det, og dette er det beste spilsoundtracket jeg har hørt på mange år. Jeg kjempet hardt for Chia i fjor, jeg synes det er over der. Jeg kjempet hardt for Final Fantasy 14, Endwalker-soundtracket for noen år siden. Jeg synes det er enda bedre enn det. Det er så mye flott musikk, og dette er jo basert på originalmusikken til Nobuo Uematsu. Han har vel bidratt med main theme, tror jeg, til Rebirth. Men resten virker som et sånt gruppeprosjekt da, fra mange musikere som har arrangert tracksa til Uematsu og laget tidenes største, lengste kjærlighetsbrev til musikken hans i Final Fantasy VII. Og det er så mye bra. Det er den ene bangeren etter den andre i alle mulige forskjellige sjangere. Og det... Non-figurativ polsk frias. Ja, det er sikkert inni der det også. Helt sikkert. Så jeg bare blir så gjentatte ganger blåst av banen og emosjonell av å bare høre på alle disse themesa. Det er sikkert 20 forskjellige versjoner av Aerith theme, ikke sant? Som bare originalen er nok til å få meg til å føle ting. Og sammen med Tifa's theme, og så er det så mye historiefortelling hvor du hører liksom... Litt Genova der, og du hører litt Sephiroth der, selv om ikke han er der, men det føles som han er der, ikke sant? Det er sånne ting. Jeg har blitt helt forelsket i det soundtracket her, så sjekk ut det. Hvor er det tilgjengelig på, liksom Spotify og sånt, eller er det... Det burde jeg sjekke på forhånd, men det er noen steder tilgjengelig. Jeg husker ikke om det er iTunes, eller om det er Spotify, men det er en av de, tror jeg har det, og så er det en eller to andre som får det senere. Ok. Så det burde jeg slått opp på forhånd, men det har jeg ikke gjort. Men det er min anbefaling. Jeg glemmer til å høre på det. Da tar jeg over. Ja. Yes! Jeg var på en veldig sånn eksklusiv førpremiere. Medlemsklubben til Odeon, IMAX, som inviterte da til førpremiere på Civil War på IMAX. Så jeg tok med kona og gikk og så den. Og dette er jo den nye filmen til Alex Garland, som har skrevet Ex Machina, Annihilation, The Beach, Deus, TV-serien. En av mine favorittfilmskapere og forfattere. Og denne filmen er jo en litt sånn framtidsfabel
om hva som skjer da, hvis de ikke-demokratiske kreftene i USA vinner. Mm. Og det blir en sånn failed state, hvor det bryter ut rett og slett borgerkrig. Og premisset i filmen er jo at Texas og California har gått sammen i en slags koalisjon. Du har Florida på en annen koalisjon som prøver å få med seg Sør- og Nord-Carolina. Og så har du da Washington D.C. og på en måte den styrende presidenten som er inne i sin tredje periode. USA kan man jo bare ha to perioder, så allerede der har det skjedd noe. Mm-hmm. Og de du følger i dette her er jo da journalister for Reuters, også frilansfotografer og journalister, som skal dekke dette her. Og det er veldig interessant også fordi det presenteres som en slags nøytral dokumentarfilm, som er mer sånn beskrivende enn at den tar stilling. Den bare beskriver forskjellige scener, og den starter i New York, og så skal de reise til Washington D.C. Men de må reise via, fordi direkte veien er, der er det full konflikt og krig og sånne ting. Så det blir en slags reise da, gjennom hvordan dette har endret USA. Fra da, små byer som bare later som det ikke skjer, til helt jævlige sekvenser som kunne vært hentet rett ut fra en virke som en krigssituasjon i resten av verden. Og det at de har valgt journalister som synsfeltvinkel her, synes jeg var et utrolig bra grep. Jeg har hørt Alex Garland snakke om denne filmen her i intervjuer, og han sier at han er fryktelig glad i sånne filmer som Apokalypse nå, som også denne filmen er litt inspirert av. Du ser en del homage-scener som er hentet fra sånne klassiske Vietnam-filmer og sånne ting. Men han sier at selv de da, som viser hvor jævlig krig er, også er litt sånn romantiserende. Også det er også litt sånn der, ja, det er fælt, men det er litt fett dette her også med musikken, ikke sant? Og bomberegn i slow motion og sånne ting. Så han sier målet hans har vært å lage en film som er en antikrigsfilm tvers igjennom, og det har han lykkes veldig godt med. Og så er det jo ganske skummelt å se det, fordi den virker så plausibel basert på de retningene som USA har tatt da, de siste årene, med polarisering og antidemokratiske tiltak. Vi vet jo at det første Donald Trump skal gjøre når han blir innsatt, har han jo sagt, hvis han vinner valget, er jo å bytte ut, var det 50% av statsapparatet. Det skal være basert på nesten sånn loddtrekning. Han skal bare finne, basert på sånn random, trekke ut personnummer, bare fjerne folk, og så skal han sette inn sine folk da, i stedet, ikke sant? Ja. I disse stillingene. Mhm. Du ser at, hvilken stat var det, Arizona, som går tilbake til den originale loven om abort, som gjør det forbudt, og så kan straffes med fengsel i inntil 10 år, eller hva det er. Uavhengig om det er voldtektssaker eller incest, eller hva det er? Uavhengig av det, ja. Fra 1864? Så dette her, vi er jo liksom i Handmaid's Tale og da Civil War-territoriet allerede da, i teorien, ikke sant? Og sånn sett en veldig viktig film, tenker jeg da. Jeg vil også si at med den situasjonen vi har i verden i dag, hvor krig plutselig har kommet veldig tett på oss i Ukraina, på Gaza, hvor du ser på en måte, altså det er mer, i hvert fall Ukraina da, samfunn som ligner på vårt eget, og USA liksom bare forestiller seg at den type krigssituasjoner som kanskje i vårt hode da er forbundet med helt andre type land og stater og konflikter, at det kommer hjem liksom, og blir det bærende i et samfunn som vårt. Så en veldig ubehagelig film, en veldig god film. Det er en veldig god film. Kirsten Dunst gjør en kjempeinnsats her, og det er mye bra skuespill og sterke scener, godt fortalt. Det som er litt spesielt med den er at den forteller jo ikke hva som har skjedd før, annet enn at du kan gjette deg til. Og så, de er på vei til Washington D.C. for å intervjue den sittende presidenten, og da snakker de om hva slags spørsmål de skal stille han, da. Og et av de er jo, var det en god idé å avvikle FBI? Ikke sant? Så da, det er bare et sånn lite hint du får på hva som har skjedd før her. Mm-hmm. Og da kommer min neste anbefaling. Denne filmen her har premiere neste fredag, så hvis du synes det høres interessant, er det da den begynner å gå. Men jeg satte meg ned da, på Netflix og så en ny dokumentar der som heter The Anti-Social Network, og det kan jo ses som en prequel til filmen Civil War. Mm. Fordi den forteller jo oppstarten av 4chan, og hvordan liksom
den type trolling da, spredte seg mer og mer ut i samfunnet og ble en del av hvordan folk forholdte seg til myndigheter og til politikk og så videre. Og jeg synes det var en litt enkel dokumentar, litt få kilder, kanskje litt kjapt fortalt. Men de snakker jo med noen av de som var med å grunnlegge 4chan i USA, og 4chan var jo basert på en japansk lignende sånn bulletin board-side som er 2chan. Og ut fra 4chan, så det startet jo som en sånn der for the lulz type memes, bare hadde gøy med ting. Mm. Og så hadde de en aksjon da Habbo Hotel begynte å banne rollefigurer som var mørke i huden og hadde afro og sånne ting, så stilte de opp da og lagde massevis av mørkehudede rollefigurer inn i Habbo Hotel, og så begynte de å gjøre det ute i gaten, og så spredte det seg på den måten. Og da skilte 4chan seg to leire, som det var veldig spennende å høre mer om. Og den ene er jo de som, ok, vi vil bare være disruptive, vi vil bare ødelegge ting og se hvor langt vi kan dra den. Og så hadde du Anonymous, som vi vil fikse ting, og så vi vil også Occupy Wall Street, og få ting fram i lyset, og endre samfunnet til noe bedre, da. Og så hadde det de som bare var der for memes og hadde gøy og sånt da. Men det er en direkte årsak til at vi er der vi er i dag, på hvert fall noen måter, at den type desinformasjon og bevisst trolling på en måte har spredd seg som sannhet for mange da. At konspirasjonsteorier som man bare hentet ut av ræva fra noen som sitter og ler seg ihjel, plutselig blir tatt for å være sannhet og blir brukt som politisk som på en måte noe som folk tar stilling til og tror er sant da, og at det former deres om hva de stemmer på og hvem de tror på og sånne ting. Så det var interessant. Den også er veldig ubehagelig selvfølgelig, for det er jo ikke sånn jeg liker å se internett og verden i dag, men interessant var det. Det var en fin dokumentasjon av fremveksten av den type kommunikasjon da. Her kommer nyheter med Rune Fjell Olsen, og han har ikke hår. Jeg begynner med Destiny, det er bare fordi det er jeg som bestemmer rekkefølgen. Det er du ja, som er nyhetsmann, så det er... Absolutt, you got the power. I got the power. Vi fikk jo gameplay-debuten til The Final Shape, som kommer 4. juni på tirsdag. Og da viser de fram på en måte hvordan de har tenkt å redde resten av Destiny da. Hvordan de skal få folk tilbake, hvordan de skal sørge for at på en måte den konklusjonen på denne tiårige historien skal bli fet å spille. Og måten de skal gjøre det på er å bare gjøre alt lov igjen. Ja vel. De introduserer nå noe de kaller prismatic subclasses, som betyr at du kan mikse og matche litt som du vil. Altså, du kan bruke dark powers og light powers om hverandre og lage en sånn cocktail av destruction som gjør at man i praksis, altså du beefer opp hvor mye damage man kan gjøre sinnssykt da. Det å gå inn i da kampsituasjoner i spillet kommer til å bli mye mer spektakulært og absurd, sånn OP kjempegreier. Så det var en hyggelig overraskelse. De presenterte også en ny faction, også en ny fiende, som heter Dread, som er litt basert på The Darkness fiender du har møtt før, da, sånn rulk og sånne ting, inkludert da noen sånn flyvende flaggemus-lignende greier som de sa var dritkult, men som jeg synes så helt jævlig kjipt ut. så vi får se hvor gøy det blir å spille mot det. Men det bygger i hvert fall opp til at dette kommer til å bli en sånn der fanservice. Nå driter vi om ting blir ubalansert. Det gjør ikke noe. Og folk bygger inn i sånne subclasses og bruker våpen og ting som bare ødelegger alt med en gang. Bare kjør på. Det er nå alt lov. Og det synes jeg er en riktig tilnærming til det da. Det som er litt interessant er jo at de også i forbindelse med dette her sa at Destiny skal fortsette. Og ordene de valgte, også ordene som Luke Smith brukte da, for å beskrive dette her, fikk det til å høres ut som det ikke bare var noe sånn det skal komme drypp av innhold, men at det kunne være noe mer. Og det er en leaker som har vært ute på Reddit, han var ute tidligere år, som
hadde to store nyheter om fremtiden til Destiny, og det ene var at de kom til å introdusere Prismatic subclasses, og det andre er at de jobber med en Destiny 3, som går under arbeidsnavnet Payback. Og det er mange tegn som kan tyde på at det kan være det de gjør, da. At ok, det vil kanskje komme mer innhold til Destiny 2 også, men at fortsettelsen kanskje vil være et helt nytt spill, da, hvor ryktene og lekkasjene skal bygge på Prismatic, at det ikke vil være klasse lenger, men at det er opp til spillerne selv å bygge sin egen klasse, da, basert på en sånn buffé av forskjellige abilities og sånne ting. Så det kan bli spennende. Hmm. Vi har også fått lanseringsdato på Star Wars Outlaws. Det er 30. august. Dette er jo dette Star Wars-spillet til Ubisoft via Massive. Jeg er litt sånn der, de slapp en story trailer som jeg synes også det spillet her ser ganske bra ut. Det gjør det. Jeg er veldig gira på spillene, og jeg tror at de er inne på noe. Det er et litt mer sånn seriøst Star Wars-spill, kan man kanskje si, enn det man er vant til. At det handler, det er litt nærmere Andor-tv-serien kanskje enn Jedi, Star Wars Jedi-spillene. Men det er noen greier her som gjør at jeg blir litt sånn skeptisk også, da. Det er jo et spill, da, som vil ha season pass. Det brukes veldig aktivt nå som et push for å få abonnenter til Ubisoft Plus. Og en av virkemidlene de har der er jo prisen på dette her. Og så de har en Ultimate Edition som gir deg 3 dager tidligere tilgang pluss en del bonusgreier og pluss season pass og pluss et eller annet, som koster da 1350 hvis du kjøper fra Ubisoft-sidene, og 1550 på PlayStation. Det er liksom, det begynner å bli så mye penger nå, at jeg føler nesten at noen av disse publisherne nå er i ferd med å prise seg ut av å være relevante for folk, da. Når du vet at du kan kjøpe Ballattero til par hundre kroner og ha 300 timer med kult, skal man da bruke 1550 kroner, eller 800 da, som er prisen for Standard Edition. Og kanskje bare synes det, det var en kul opplevelse. Jeg vet ikke. Det er jo vanskelig å si. Altså, jeg er helt enig i at spill begynner å bli dyrt. Men så kan jeg også si at hvis du ser på spill som kom til Nintendo 64 back in the day, justert for inflasjon, så er jo prisen fortsatt lavere i dag. Men jeg tror nok også da, at det er veldig mange som spiller dine altså de store titlene, og ikke egentlig er så mye investert i de spill. Dessverre vil jo jeg si, fordi at det er så mye kult der. Men det er, de kommer jo til å selge i bøtt og spann likevel. Ja, det virker som om mange utviklere da, kanskje banker på å være det ene spillet folk kjøper i en periode. At det liksom, ja, men hvis de bare kjøper vårt spill, så er jo ikke 800 kroner så mye. Hvis de skal kjøpe 10 spill på en måned, så er det plutselig veldig mye. Men det er jo sikkert at de håper på at ikke bare, de skal ikke bare få salget der og da, men de skal ha Game Pass også, sant? Så de får penger over lengre tid i tillegg. Men da begynner det å bli dyrt, altså. Det gjør det, og det er, jeg er veldig enig med det du sier, Frida, om at det er jo fortsatt billigere nå enn det var på tidlig 2000-tallet. Da var det enda dyrere, og i hvert fall hvis du teller med inflasjon og sånn. Men når du i tillegg til den nye prisen på 800 eller 850, som jeg ikke er så militant imot som det mange andre er, men hvis du da på toppen av det skal ha mikrotransaksjoner eller season passes eller alle de tingene der, så blir det dyrt. Da blir det for mye igjen, synes jeg. Ja, da er jeg helt enig. Da begynner det å bli litt, det blir litt voldsomt. Jeg synes det også, det er vanskelig for meg å snakke om det, fordi at jeg spiller ikke den type spill som har season passes og sånt. Og hvis du kunne holde deg til et spill og har en season pass, sånn at du kan få og da faktisk blir oppdatert og da skjer kule ting, i stedet for at du kjøper et nytt spill til 850 kroner. Så ja, det er vanskelig dette her. Ja, nei, også jeg tror jo at prisene er så høye nå, og at særlig disse her forhåndskjøp Ultimate Edition eller Gold Edition eller et eller annet for dobbelt pris. Jeg tror mye av grunnen til at det er så dyrt er fordi det må være så dyrt. Altså, de har malt seg litt inn i et hjørne
med hvor mange utviklere det er, hvor lang tid de har brukt, hvor mye de har investert, og hva må de ta da for dette produktet for å få tilbake penger og gå i pluss. Men det de konkurrerer mot er jo ikke bare sånne ting som Ballatro, men også sånne ting som Valheim og Palworld og Enshrouded, og sånne kjempesuksesser som kommer ut av ingenting og får millioner på millioner av spillere, og koster en brøkdel av det de krever for sine spill da, og sine opplevelser. Mm. Og jeg mener jo at i hvert fall deler av litt av den alternative indie-delen av spillmediet har blitt så bra, og de er så konkurransedyktige på opplevelser, og hvor mye glede man får ut av å investere tid i disse spillene, at det å spille et veldig, veldig vakkert Star Wars-spill kanskje ikke er så appellerende som det var før. Og det samme vil man kunne se med Indiana Jones-spillet, med en del andre sånne greier da, som kommer, som ser ut som en milliard dollar, bokstavelig talt. Mm. Og som folk, der sitter 500 mennesker og jobber i 7 år med å lage, som blir satt opp mot av noe som en fyr har bare kokt sammen som en sånn der Lethal Company gag opplevelse, ikke sant? Som kanskje er morsommere for folk da, og som er en bedre, mye bedre investering av både penger og tid, liksom. Ja. Ja. Det er spillutvikling, og hele denne balansen der er... Det er veldig interessant, fordi du har AAA-spill som ser fantastisk ut, og som har en kanskje en grad av polering som er i en klasse for seg. Spill som Final Fantasy VII Rebirth er knallgøy, og det er på en måte da du får i et sånt spill kan nesten være stor studio lager. Det samme ser du med God of War, den type, og Tears of the Kingdom, den type ting. Men det er så mange indie-spill som bare er gøy. Det er lagd for å være gøy, og det er kanskje en del av disse AAA-spillene som ikke har gjort det så bra, har kanskje misset litt den underholdningsbiten. Mm. Og nye konsept og nye virkelig. At det er litt sånn safe, at det ikke innoverer nok, at det ikke tar nok sjanser og sånt. Mm. Men det, jeg har tenkt litt på det i forhold til det med Rebirth satt opp mot Ubisoft-spill. Da. Fordi det må være utrolig mye penger i å være konsol-eksklusiv. Fordi Rebirth, så klarer de å liksom pumpe, jeg vet ikke hvor mange år med millions of dollars inn i et spill, lansere det uten mikrotransaksjoner og noe sånn season pass-greier. Ikke noe DLC, ingenting. Men det er bare på PlayStation. Hvertfall foreløpig. Mm. Mens Ubisoft alltid er multiplattform, og har mye mer av de tingene der. Jeg vet ikke liksom, hvor mye penger får du for å bare være på PlayStation. Det må være helt vilt. Jeg vet ikke. Nei. Men jeg er veldig spent da på å se hvordan Star Wars spillet gjør det, satt opp imot Indiana Jones spillet, for jeg tror jo at Star Wars fortsatt er en veldig hot merkevare i spill. Litt usikker på Indiana Jones. Kanskje den lisensen har tapt seg litt i verdi med året. Altså verktøy for å jobbe mot det og lage et jævlig bra spill som folk har lyst til å spille. Ja. Så vi får se. Det er Machine Games som lager det. De har jo laget bra ting før. De har det. Wolfenstein-gjengen. Jep. Men Ubisoft er i mer trøbbel enn det, og det er på en måte noe som kan få ringvirkning for resten av bransjen også. Det er et initiativ nå som heter Stop Killing Games. Og hjemmesiden er stopkillinggames.com i et ord. Det er ikke noen punktum mellom, annet enn mellom games.com. Og dette er en sånn forbrukeraksjon, hvor med utgangspunkt i at Ubisoft har da drept, i anførselstegn, The Crew, spillet The Crew, som da denne aksjonen her hevder fortsatt har millioner av spillere. Og de skriver da at siden dette spillet er såpass stort som det er, og at Frankrike har ganske godt etablerte forbrukerlover, så har de lyst til å gå til sak da, mot Ubisoft for at de har fjernet dette spillet for folk. Og det de mener er at hvis de får gjennomslag for det, og Ubisoft må gjøre spillet tilgjengelig igjen for de spillerne som er i Frankrike da, og har lyst til å spille The Crew, så vil de bli nødt til å gjøre det for resten av verden også. Det er sånn de argumenterer da. Dette er jo et direkte resultat og en konsekvens av at vi har sett det nå ganske mye,
av spill som fortsatt har spillere, bare blir forlatt da, av de som har laget spillet. Ikke mer støtte, de stenger servere, og spillet er på en måte bare borte. Mm. Og det er lite forbrukervennlig, da, mener den aksjonen her. Men The Crew er bare online, er det sånn? Ja, du må spille online, ja. Ja, så det er basically et dødt spill uten servere. Nettopp. Ja. Riktig. Så hvis du har lyst til å sette deg mer inn i dette her, og kanskje bidra, finne ut hvordan du kan bidra, hvis du synes dette er en viktig sak, så kan du da gå på stopkillinggames.com og lese mer. Dette blir veldig tematisk rød tråd gjennom ting her nå. Vi hadde jo en pressekonferanse i går, som heter III Initiative, som jo var iverksatt av Evil Empire, altså Dead Cells utviklerne og utgiverne, som ønsket da å lage en rendyrket indie-pressekonferanse med bare massevis av de største indie-utviklerne som er der, og solide gameplay-demonstrasjoner. Mm. Og minimalt med sånn bullshit imellom. Mm. Veldig lite. De hadde lagt inn den der World Exclusive. Ja, ja. Det var, World Premiere. Ja, det var det det var. Mm. Jeg takker alle nyhetene som kom der, men det var en ganske spennende tre kvarter lang ting, med kanskje litt mye ting som lignet litt mye på hverandre. Men av høydepunktene da, så kan vi jo ta først Evil Empires eget spill, som du viste frem, og det er The Rogue Prince of Persia. Som betyr da at vi får to 2D Prince of Persia-spill i løpet av ett år. Det er ikke verst. Mm. Nei, og det her er jo et Prince of Persia roguelike-spill. Kanskje enda mer til felles med originale Prince of Persia-spillet enn det som kom tidligere år. Mer hardcore, liksom. Mm. Og sannsynligvis, da, ser det i hvert fall ut som, greit med inspirasjon fra Dead Cells, deres andre store spill. Ja, det sier litt om hvor mye en visuell stil kan ha å si, ass. Mm. Jeg synes det så utrolig pent ut i bevegelse. Ja, det så kjempebra ut. Jeg synes jo det som kom tidligere i år også ser veldig bra ut. Mm. Og det har jeg også lyst til å få spilt i løpet av året. Men det her var sånn, dette må jeg spille nå. Dette må jeg ha med en gang. Det var så pent. Mm, det var kjempepent. Altså, det er gøy å se også. Vi fikk også avdukingen av Slay the Spire 2, ja. Som det ble sagt kommer da i Early Access i 2025. Early Access, altså. Mm. Jeg har lyst til å spare meg til det er helt ferdig. Mm. Jeg elsker eneren, oppdaget det for litt senere enn alle andre, men det har jeg mange timer i nå. Mm. Nydelig spill. Vi får også, apropos nydelig spill, en Kingdoms Mode til Darkest Dungeon 2. Ja. En ny modus, rett og slett, til å spille mange ganger deg. Gratis, free updates. Yes. Du får en kontradelse til Vampire Survivors. Ja. Det er så lattelig gøy ut. Ja, det er så kjempekult ut. Så fort du ser det, så er det en åpenbar crossover. Ja. Ja, nei, det hadde de løst med kjærlighet og humor, ass. Det ble også da bekreftet at det vil komme til PlayStation til sommeren. Og så fikk vi en ganske lang og fin gameplay-demonstrasjon av 33 Immortals, som er det nye spillet til utviklerne av Hjelp meg, Carl. Jeg hadde håpet du husket det. Åh, pokker altså, det navnet der. Vi elsker jo det spillet. Ja. Men det er ikke sant, du skal hjelpe folk med å finne ro i sjelen, sånn at de kan gå videre til dødsrykket. Spiritfarer. Ja. Spiritfarer. Spiritfarer var det, ja. Yes. Her er det er et roguelike-spill dette også, for 33 samtidige spillere. Oi. 33 ja. Samtidige spillere. Der må vi fylle en level-up-lobby en dag. Mm-hmm. Jeg regner med det ikke er couch co-op. Det vil jeg anta kanskje blir vanskelig å få til. Mm. Og så har du da Dino Lords, som er liksom vikinger og dinosaurer og middelalder og sånt i skjønn forening. Ja, du har da disse stakkars engelskvennene som blir torturert av vikinger, og nå har de pokker med T-Rexer i tillegg, ikke sant? Det har de. Ja. Det har de. Det var litt morsomt, de dinosaurene de brukte i kamp var også liksom kledd ut som vikingskip. De hadde sånne der skipsskrog rundt seg. Det var veldig morsomt. Du får også nå da en arena mode til Palworld. Dette har de jo snakket om før da, at de skulle tilby liksom PvP-muligheter og sånne ting. Så tror det er mange som vil koste seg med det. Det spillet som jeg kanskje likte best her, eller det som jeg har mest lyst til å spille, er et spill som heter Kill Knight.
Kill Knight, det foregår under helvete. Et sted under helvete. Helvete var ikke mørkt nok, vet du. Nei, helvete var ikke mørkt nok. Og det er egentlig litt det det høres ut som, da. Også et roguelite, eller roguelike, tror jeg. Men veldig mye gør. Veldig mye gør. Det så fett ut. Og så fikk vi en lengre presentasjon også av et annet spill som kommer til Early Access senere år, som mange gleder seg til. Hyper Light Breaker. Yes! Nye spillet til utviklingen av Hyper Light Drifter. Og mye annet bra. Som blir en sånn åpen verden roguelike det også. Hvor, ja, greit. Chia kommer til Switch 27. juni. Ja, good times. Flott musikk. Og så fikk vi en kul Shadow Drop. Men da til Early Access på Steam, ikke fullversjonen. Men bybyggespillene, Laysara, Summit Kingdom, som ble da Shadow Dropped som Early Access-spill på Steam. Dette er jo et sånt spill hvor du skal bygge bosetninger og sånt, men da opp et veldig bratt fjell. Så du bygger liksom i fjellskråningen og sånt, som ser veldig kult ut. Kanskje noe for deg, Frida. Kanskje i hvert fall hvis det fjellet er på en øy, da, vet du. Så, ja, det er viktig. Veldig viktig. Hvis du vil ha alle nyhetene fra den, så kan jeg nevne at vi streamer dette her, så det ligger opptak fra det på vår Twitch-kanal. Og så ligger også hele presentasjonen ute på YouTube-kanalen til III Initiative. Da bare søk på III Initiative, eller III Initiative, så får du opp den. Da forresten en ting til som ble vist der. Det var Never Alone 2. Nettopp. Dette var jo Never Alone, er jo det spillet med den lille, er det Eskimo-jenta? Hvis jeg husker det. Jeg tror det er tankene. Ja, og en sånn liten ulv. Jo. Som man kan spille i Coop. Og toeren så ut som det var mer 3D, så det kan bli spennende. Ja, absolutt. Så veldig bra ut. Og så da litt sånn apropos hvor mye er for mye å ta betalt for ting i spill. Det har kommet en ny handske som vi kan kalle Svensen-handsken, men som i dette spillet heter Beast Glove. Det er rett og slett armene til King Kong, som du kan da bruke i Call of Duty. Ok! Og så det er sånn punchfist som gir utrolig mye damage. Men for å få tak i den da, for å få disse handskene, så må du kjøpe alle fire content packs basert på Godzilla X Kong. Og det koster til sammen $80. Og så det koster mer enn spillet. Ja. Oi! Å kjøpe disse fire for å få da Beast Glove. Ja. Er det greit? Retorisk spørsmål, kanskje? Ja, det er jo ikke så kult, så det er ikke det, altså. Nei, fordi handskene her, dette er et sånn godt eksempel på liksom pay-to-win-aktige greier, da. For det første så ser det jo dritfett ut, og det å spille Call of Duty på den måten, med handsker som bare du kan gå rundt og punche ting. Jeg vet at Svensen velger å spille spill på den måten, hvis han kan. Ja, det er jo åpenbart noen her som har sett på streamen hans av Cyberpunk. Ja. Det er litt det er vi på gromsete farvann, synes jeg også. Men er det mulig å spille Call of Duty sånn? Altså, melee? Ja, du kan gå rundt og bare, du har jo folk som gjør det til sin ting. Hva er det han kaller seg? Ghost of et eller annet. Han legger ut masse videoer at han bare driver og stealther og sniker seg inn på folk bakfra og sånt. Så kommer du nærme nok, så kan du det. Ja, du kommer så nærme i Call, altså. Ja. Det, i hvert fall hvis du spiller på den måten, det er sånn du har lyst til å spille, så kan du gjøre det. Det er relativt enkelt da, hvis du er en skikkelig god spiller, og oppmerksom på omgivelsen og sånne ting, så er det jo litt dumt da, hvis du står 50 meter unna med et par handsker, hvis du har gun liksom. you brought King Kong to a gunfight. Nettopp. Men alright. Og så en siste nye sak, det er jo kanskje noe for vår nye podcast som kommer neste uke. Vi har fått et nytt spill som skal bli film, nemlig Dredge. Ja. Dredge skal bli film. Så kult! De som står bak dette her er et relativt nyopprettet selskap som heter Story Kitchen, og de står jo bak Sonic-filmene. De er produsentene av det. De står bak Tomb Raider-tv-serien, som Animated Series, som kommer til Netflix i år. De har Streets of Rage-filmen hos Lionsgate. Og så har de It Takes Two-filmen og Toe Jam and the Earl-filmen hos Amazon.
De har plukket opp noen spennende lisenser da. Ja, det har de. Dette er noen spennende lisenser. Toe Jam and Earl liksom. Ja. Det er throwback. Mm. Ja, vi har nok å snakke om i den nye podcasten vår også. Ja. Hvis alt dette blir noe av. Det har vi da. Men Dredge, det må jo bli en sånn der Lovecraft-horrorfilm da. Ja. Ja, det gæren, det må jo det. Mm. Altså, den er jo veldig filmatisk. Og særlig, vi skal ikke spoile slutten og sånt, men de vendingene som kommer mot slutten og faktisk i slutten og sånt, jeg tenker at det kommer til å bli dritbra som en filmatisert slutt, eller i hvert fall potensielt kan bli det da. Mm. Jeg synes dette var en god, ja. Ja. Jeg kan se for meg den filmen her. Men apropos Sonic-filmen, har du sett den nye videoen til Sega, Frida? Den edgy Shadow-greiene? Ja, det er jo The Year of Shadow. Jeg har sett det der. Ja. Ja. Jeg vurderte å sende det til deg, men så tenkte jeg at Frida har sikkert sett den alt. Jeg fikk den med meg. Jeg synes videoen var litt weird, men at det er The Year of Shadow, da ja. Har jeg sansen for, da kan jeg like. Mm. Jeg håper de bygger opp masse ting før, i løpet av året, rett og slett. Ja, fordi Shadow har jo fått sin egen pannekake på IHOP. Ja, jeg så det. Har jeg skjønt? Og så er det jo den, der, det, eller den nye greia til Generations. Mm, og så er det en motorsykkel. Og motorsykkel. Mm-hmm. Så spørsmålet er, jobber de med Shadow the Hedgehog 2? Tenk. Er det noe sånt? Tenk om det er noe sånt? Ja, det er en sånn ting jeg skulle ønske det var. Jeg tror nok ikke de kom til å gjøre det. Nei. Og i så fall så er jeg spent på om det er med Guns. Ja. Det er bare en remake av Shadow the Hedgehog som er bra. Ja. Jeg synes det er litt morsomt at de sier at de ønsker at filmlanseringen i Sonic skal være på nivå med Marvels Endgame events. Yeah. Endgame, ja. På kino. Yeah. Men i mitt hjerte så er de det. Det er, ja. Altså, det er ingen filmer i verden jeg gleder meg mer til enn Sonic 3 akkurat nå. Nei, akkurat. Jeg er helt enig. Da må vi ha fellesvisning. Jeg vet ikke hva jeg skal den vekk, og jeg skal til Oslo og se Sonic the Hedgehog 3 med dere. Vi må se den sammen. Det er den eneste riktige måten å se den filmen på. Jeg håper du blir med, Rune. Ja. Ja. Jeg kan jo alltid bli med. Det er et par tre andre filmer jeg personlig gleder meg mer til enn den. Men jeg kan bli med på kino. Du gleder deg til å se Sonic 1 og 2 først? Right? Jeg har sett Sonic 1. Ja, ja. Sonic 2 er jeg har ikke bedre. Sett Sonic 2. Ja, ok, greit. If you say so. Mm. Nei, men du må bare være der og bare være vitne til den der... Kanskje du blir litt smittet av hypen til oss andre. Hva er dines best? Hvor var fredag sist? Har Carl egentlig sopp? Ukens spørsmål. Og første spørsmål ut i dag er fra Daniel Bakker, som skriver: «Hei! Jeg har lenge forsøkt å komme meg inn i Outer Wilds. Etter å ha hørt dere trekke frem dette spillet i flere omganger, jeg overbevist om at dette er en opplevelse for meg, og hver gang dere tar dere i podcasten blir jeg motivert til å prøve på nytt. Problemet er bare at jeg ikke klarer å styre det hersens romskipet, og jeg ender hver gang med å legge det vekk i frustrasjon. Jeg anser meg selv som en relativt erfaren spiller, men begynner å tro at det er ferdighetene som svikter. Har dere noen tips til en stakker som virkelig har lyst til å oppleve denne perlo, eller er jeg nødt til å gi opp og heller se en gjennomspilling på YouTube?» Og dette her er et kjent problem. Jeg vet om flere som har sagt dette her, at romskipet er noe dritt å styre. Du er ikke den eneste. Nei. Nei, jeg hadde det akkurat sånn første gang jeg spilte Outer Wilds, jeg også. Det tok noen timer før det begynte å sitte. Ja, jeg likte jo egentlig ikke spillet engang første gang jeg testet det. Jeg hadde hørt så mye positivt om det, og så bare kom jeg ikke ordentlig inn i det. Det var noe som bare ikke funket på meg. Men det tok mange timer med prøving, men jeg falt skikkelig plask for det etter hvert. Mm. Og en del av det var nok å bare endelig begynne å forstå det romskipet. Ja. For det er fullt mulig å styre det relativt bra, så fort du vender deg til kontrollene. Du har jo sånn autopilot og sånne ting som du etter hvert skjønner hvordan funker. Ja. Og landing mode og ting og tang. Og det er ikke umulig, det er bare litt uvant. Det er litt krongelig det. Men det som er fint da, er at det er kanskje litt mye, altså det føles som det er mye romskipstyring i starten. Men etter hvert er det ganske lite romskipstyring egentlig. Det er mest utforsking på planetene i bare walking distance, på en måte. Ja, for det å styre det romskipet er liksom, hvis du gjør det manuelt, så er det jo nesten umulig. Men du kan jo velge planeter og andre gjenstander i baner rundt der.
og bare holde inne X eller hva det er, for å matche banen til den, og så nærme deg den gradvis, og etter hvert når du kommer nærme nok, så går du inn i landing mode, og du kan bare trykke på en annen knapp, og så lander romskipet der hvor du er. Og hvis du bare liksom begynner å bruke det, så blir det ganske mye lettere etter hvert også. Mitt tips er å prøve å lande rolig, så rolig du kan. Du må ikke lande med nederste delen av skipet ned. Du kan lande, jeg har landet i alle mulige slags retninger. Om skipet mitt er opp ned, så lenge det ligger der det skal, så er det helt fint. I DLC-en blant annet, så er det mye sånn å komme seg til en spesifikk plass og gjøre ting der. Der er det bare sånn, er skipet der inne, gud, fornøyd. Det er liksom, så lenge jeg ikke krasjer alt for mye, så ikke tenk på at du er nødt til å lande perfekt med bein og ned. Nei, drit. Romskipet takler ganske mye. Bare ta deg rolig, match velocity, og så kan du lande med fronten ned, og da går helt fint. Du bare havner på utsiden på en litt sær måte. Det er sant. Og så er det ikke så farlig om det romskipet blir litt ødelagt heller, da, fordi så lenge du ikke dør, liksom, så det er ikke noe om det er litt skadet. Nei. Og første gang du klarer å lande på den kometen som flyr rundt, da er du utlært. Ja, da er du utlært. Da er du liksom, da har du skjønt det. Den største challengen, vil jeg si, er jo å lande på... Ja, men det går ikke. Nei, men jeg har sett folk gjøre det. Oh my god, det er, for det er ikke greit. Nei, så da er jo hvis du tror at det er noen ting som du ikke kan lande på, for eksempel så er det en ting som du ser er ganske nærme solo, det er ikke alt du trenger å lande på. Nei. Så ikke tenk på det. Ja, for det er sånn hole in one fra 5 miles avstand. Ja. Men jeg har også sett et annet tips da, for å... Ja, men et annet tips for å komme inn i dette spillet er jo bare å følge denne chips-computeren, altså loggen som skrives, for den vil gi deg tips til hvor det er naturlig å dra next. Den informerer om hva du har gjort og ikke gjort på de forskjellige stedene du har landet, og den vil også gi deg beskjed om det er ting der du ikke har gjort. Så en kombinasjon av de to tingene, være veldig rolig og balansert på flyvinga, og følge loggen, så kommer du inn i dette spillet her, hvis... Ja, hvis du er glad i den type sci-fi-opplevelser. Yes. Jeg kan jo bare legge til slutt, jeg falt ikke ordentlig for spillet før jeg rundet det. Men det var da jeg ble virkelig forelsket i det, sånn retroaktivt på en måte. Ja. Så det, selv om du er litt lunka, så er det verdt å runde det, vil jeg si. Ja, Carl, har du et spørsmål klart til neste spørsmål? Det er fra Kristoffer Ghetto Boys Hansen. Han spør, har dere flere forslag til feel-good-serier, sånn som Ted Lasso? Har stort behov for flere sesonger, men det er på en måte ferdig. Ja. Jeg har, tror jeg, bare en sånn åpenbar, og det er Shrinking. Det er jo laget blant annet av han som spiller Roy Kent i Ted Lasso. Handler om en psykolog som velger å ta litt mer aktiv del i å bedre livet til pasientene sine. Og jeg prøvde å se den med kjæresten min som studerer psykologi, og hun klarte ikke å se den, fordi det er ganske mange regler i psykologi som man må være litt obs på, så hun ble helt distrahert av det. Men for meg så var ikke det et problem, jeg syntes den bare var fin og koselig. Så jeg fikk litt den samme feelingen av den da. Veldig sånn ektefølt og fin, men også veldig feel good. Ja, for jeg har en som er altså, han er ikke like koselig feel good hele tiden som Ted Lasso, men han er feel good og veldig fin, og har kanskje også litt sånn, kanskje litt mer dramatikk i seg, men det er jo også fotball, det er norske heimebane, og for deg som ikke har sett den, så er den utrolig utrolig god, og gå litt på det samme. Det er et lag som skal jobbe seg oppe ved å bli bedre. Og så er det veldig mye ærlige og veldig sånn fine, hjertevarmende scener. I tillegg til noen, ganske mye sånn også, som er, det er trist og det er mørkt iblant og sånt. Men heimebane er litt, kanskje litt samme vibben, bare litt mer drama da, vil jeg si. Jeg
Jeg er jo normalt sett, jeg hadde tenkt å bare tulle med å si og foreslå nyeste sesongen av Twin Peaks. Ja. Det var ordentlig feelgood. Men det er en serie jeg husker da, som kombinerer liksom både den der litt mørke tingen som jeg liker, men også feelgood, er jo Six Feet Under. Det er en utrolig god serie altså. Den gjør litt vondt innimellom også, men den er, det er mye, mye feelgood der også. Så den vil jeg i hvert fall anbefale. Men jeg er veldig, jeg skjønner veldig godt spørsmålet, for det er utrolig mange bra serier som er amazing, men som også er veldig deprimerende. Så noen ganger så trenger man liksom de der oppløftende tingene. Så jeg er også veldig åpen for anbefalinger om det. Ja. Kom med det i kommentarene. Så absolutt, absolutt. Kan vi ta en ny runde på det neste uke. Yes. Rune, tar du neste spørsmål? Jeg kan ta et veldig kjapt, og så et litt lenger. Oddvar Holen, så lurer på om vi, hva vi tror om ryktene til PlayStation 5 Pro og Switch 2 i år. Der vil jeg først si at Switch 2 går vel ryktene med på at det blir starten av 2025 i stedet. Ser sånn ut. Så den, det tror jeg om det. Mens PS5 Pro er jo, ser jo veldig ut som kommer nå til høsten. Da. Så går det jo også rykter om en oppgradert versjon av Xbox. Så det kan hende at vi får en par lanseringer til høsten som i hvert fall jeg har lyst til å få med. Hvis, ja, jeg har litt problemer med min PS5 nå. Jeg har min stående på høykant, det kan hende at det er derfor. Witcher 3 krasjet en del ganger. Bare sånn krasjet liksom. Ja, sånn ikke til menyen engang? Nei, den bare frøs. Oi. Så jeg kunne avslutte spillet, jeg kunne gå ut i menyen og avslutte Witcher 3, og så spillet da, som krasjet. Ja, ok, det var ikke hele konsolen liksom. Ikke hele konsolen. Skjønner. Så det litt lengre er jo, jeg skal prøve også å forkorte det litt. Det er fra Sinage Jedi, som det vi snakket om Kotaku, som hadde gått over til å lage med guider og på en måte som et tiltak for å kanskje fjerne noen journalister og litt sånne ting. Men spørsmålet er om ikke det er noe vi burde vurdere, å lage mer guider. Og svaret på det er vel litt sånn, ja, det er ikke sikkert det hadde vært så dumt, men jeg tror vi måtte ha vært litt større først, fordi du må sette folk dedikert til å gjøre det på heltid, og så må man på en måte ansette folk da, for å lage guider, og da må man på en måte ha en viss trafikk på det for at det er lønnsomt. Jeg ser Eurogamer for eksempel har gjort det. Ja. De har en kombinasjon da, av masse journalistikk, og egne folk som sitter og lager guider, og det er veldig bra for dem. Det gir det de kaller longtail-trafikk, så det holder. Det er sant. Det er jo lettere å lage en guide-video enn å lage en anmeldelse, vil jeg si. For du kan jo liksom eksperimentere i et spill, og så filmer du bare det, og så voiser du noe, og så kan du liksom legge det ut som en guide, som er fortere gjort enn det å anmelde et helt spill. Men jeg, sånn, for min egen del, da, så han snakker jo litt om det der med videoer som ikke går ut på dato. Og det er jeg veldig enig i. Jeg har blitt mer og mer glad i med året å lage ting som ikke har en holdbarhetsdato, på en måte. Ting som ikke er hyperaktuelt i en uke eller to, og så er det ingen som har noe interesse av å se det igjen, på en måte. Så jeg kunne tenkt meg å bevege meg mer vekk fra den retningen, men jeg tror ikke guider er det jeg ville valgt selv å lage. For det føler jeg litt sånn, det finnes det så mye av fra før. Det hadde bare blitt å gjenta det alle de andre guidene sier, på en måte. Jeg vet ikke om jeg kunne det er litt sånn det markedet er. Ja, det er bare, det er helt like alle sammen. Ja, jeg vet ikke om jeg kunne tilbudt noe eget i det markedet, på en måte. Nei. Annet enn at det er på norsk. Jeg vet ikke hvor stort markedet er for norske guider heller. De fleste bruker kanskje bare de engelske. Jeg vet ikke. Nei, jeg tror vi nesten måtte ha lagd det på engelsk, jeg også. For ja. At det skulle vært noe vits. Da forsvinner liksom litt av identiteten vår, kanskje? Ja, det da. Men mer langvarig innhold er jeg veldig glad i. Absolutt. Det er kjempe for. Alt som kan ses nå eller om et år eller to, liksom. Det er kult, synes jeg. Jeg tar neste spørsmål her. Det er fra Jon Magnus Restad som skriver: for 3 uker siden deltok jeg i EM i 60 meter for veteraner i Polen. En morsom, men intens opplevelse som gikk over flere dager med flere løp og til slutt finale på en dag som var stort sett non-stop stress. Skriver ble til slutt nummer 8, gratulerer.
Det har også hjulpet meg veldig med å koble av innimellom slaget, bare å høre på Level Backup, en kjent og kjær havn med ro og hygge som tillot meg å få en mental pause fra en intens konkurranse. Så til spørsmålet, hva deres metoder for stressmestring når ting drar seg til? Og tusen takk for hjelp med å mestre mitt eget stress. Bare hyggelig. Veldig hyggelig, tusen takk. Det er utrolig. Jeg skulle egentlig være med. Hva sa du? Jeg skulle egentlig være med på 60 meter, VM i 60 meter for, var det, for eldre? Nei, for veteraner. Veteraner? Ja. Men jeg kunne ikke den dagen. Nei. Du måtte gå tur med hunden den dagen, var det ikke da? Ja, det var det. Ja, skulle du plukke vaskebjørn? Jeg tok det opp for at jeg synes det er utrolig gøy å høre at folk hører på podcasten vår i ulike settinger. Vi har jo også fått en melding på Instagram av en som var så fornøyd, for han har fått dekning nok i Nepal, midt oppe i Himalaya, for å kunne få tak i den nyeste episoden av podcasten vår, som er jo helt sjukt. Det er gøy. Ja. Ja, det er kjempegøy. Det er hyggelig at de sender meldinger også. Vi fikk jo også en helt utrolig hyggelig gave fra en lytter og seer som hadde strikket votter til oss. Mm. De var skikkelig fine. De var kjempefine. Ja, de er kjempefine. Ja, hun kommenterte jo på Discord også at hun fikk et problem, for vi endret jo logo mens hun var midt i det. Så noen av de vottene er jo gamle logoen, og noen av de er den nye. Det tenkte jeg ikke på en gang, men det er et fint mønster uansett. Absolutt. Mm. Men ja, stressmestring. Min er, hvis det er på en måte, hvis jeg bare kan, så bare setter jeg på musikk. Men hvis det er sånn, jeg kjenner at nå er det litt, hvis jeg kjenner at ting er litt stressende i kroppen, at det sitter i kroppen, så har jeg blitt veldig glad i sånn guidet meditasjon, mindfulness type ting. Der du skal bare sitte eller ligge, og så hører du på noen som sier på en måte å fokusere på pusten din, og sjekk, en sånn body check da, body scan. Mm. Da er veldig avslappende, og når en på en måte får gjort det et par ganger, og kommer inn i den zonen, så er det en veldig sånn, jeg føler at det stopper kroppen min litt. Ja, det har jeg prøvd, men jeg klarer ikke helt å, jeg tror jeg er for distrahert, når jeg er så stresset, at jeg liksom, det blir for mye til at det funker. Ja. Kanskje jeg må finne noen som er sånn superflinke til å få deg dit. Men det spørs på settingen. Det er liksom hvis jeg tror hvis jeg hadde vært sånn helt krise, så hadde ikke det hjulpet. Men det er sånn hvis jeg merker at nå er det et eller annet som sitter i kroppen min, det hender at jeg kjenner at gud, jeg er litt anxious i dag. Jeg merker at jeg klarer ikke roen i kroppen, så synes jeg det kan funke bra. Doomscrolling på TikTok. Ja, det er det beste rådet. Jeg har ikke noen gode tips. Det er en ting jeg er dårlig på, som jeg gjerne vil, litt sånn som i sted. Jeg vil gjerne ha tips til det. Det er, kan jeg gjerne få gode tips til. Mm. Men ellers er jo musikk er veldig ordentlig. Eller å sette på en stream, eller et eller annet som ikke krever all oppmerksomhet, og så finne et eller annet sånn idle game å spille, eller et eller annet sånn sjekke Pokémon Sleep, eller grindy et eller annet, altså bare finne et eller annet som ikke krever så mye hjernekapasitet, men som likevel er nok til at jeg kobler ut, da. Mm. Det er en sånn hårfin balanse som er litt vanskelig å finne noen ganger, men det pleier å funke. Ja, musikk og podcaster er egentlig min ting også, da, men jeg har som regel et spill som er litt sånn som du snakker om nå. Akkurat nå spiller jeg sånn, skal vi se om dere ser det, et sånt kryssordspill. Ja. Som jeg fant på Apple Arcade, som er sånn du skal lage ord og sånt da, som man kan sitte med litt lengre enn Wordle, som jo bare er ett ord en gang i døgnet. det er sånn, da kobler jeg av. Det kan jeg sitte med en halvtime og liksom bare lage ord og bare la tankene stikke av og gjøre sin egen greie. Mm. Eller grind et eller annet med musikk og podcast, det er også en veldig fin avslutning. Mhm. Og vi snakker jo ikke så mye om disse Souls-spillene vanligvis, men jeg synes jo det å starte en playthrough av et Souls-spill, som er så gameplay-fokusert, det er digg også. Det er sånn, det kan hjelpe en del til å bearbeide en del sånne tanker og sånn, da, hvis du bare, hvis du forsvinner litt inn i det, samtidig som du, som hjernen din jobber seg gjennom hva enn det er. Mm. Så jeg kan også funke. Har dere et siste... Eller par siste spørsmål før vi runder av for i dag? Jeg har et spørsmål. Vi kan godt si det er det siste, hvis dere er komfortable med det.
Ok, ja. Du sa det på en rar måte her. Ja. Ja, det kan dere satt og brant inn med spørsmål dere også hadde lyst til å ta opp. Ja, jeg trodde mitt, om dette var et veldig rart spørsmål å avslutte med, liksom. Nei, men greit. Det er et helt greit spørsmål å avslutte med. Ja. Det er fra Tor Arve Thorsen, som lurer på hva vi bruker som kontroller når vi spiller på PC. Er det liksom mus og tastatur, er det kontroller, eller en kombinasjon av begge deler? Og for min del så er det jo det siste, en kombinasjon av begge deler, men jeg foretrekker å spille med kontroller der også, hvis jeg kan. Gjør det også. Det spørs på spillet, men hvis det er sånn, det er like bra på kontroller og mus og tastatur, så går jeg for kontroller. Og hvis det er The Sims eller City Skylines, så er det ikke snakk om at en kontroller skal nærme seg det spillet i det hele tatt, for det går ikke opp i hovedet. Nei. Kontroller? Ja, ofte med førstepersonsspill, i hvert fall hvis det er førstepersonsspill hvor du skal sikte på en eller annen måte, så liker jeg å bruke mus og tastatur. Men alt annet så er det controller all the way. Jeg har en 360, en Xbox Elite, som jeg bruker til det aller meste. Mest egentlig fordi den har USB, og det er bare veldig lett å koble til. Jeg har brukt veldig mye forskjellig, og det spørs egentlig bare hva jeg har for hånd. Fordi at det aller meste kan du nå koble inn i en PC med USB, og så funker det. Så jeg har brukt, jeg har som regel en PlayStation 4-kontroll, liggende på bordet. Det av og til så er det litt styr med mapping, har det av til våre. Da låner jeg mannen min sin Xbox-kontroller. Hvis jeg skal ha den mest comfy-kontrolleren, så kobler jeg til Switch Pro-kontrolleren. Og PlayStation 5-kontrolleren fungerer også. Så det er på en måte hva som helst, det som er nærmest. Switch-kontrolleren fungerer da? Ja, alt fungerer. Det eneste grunnen til at ikke jeg bruker PlayStation-kontroll på PC er at da tror jo PC-en plutselig at det er både høyttaler og mikrofon og alt i den. Ja, det er sant. Ja, det er sant. Så det er derfor jeg dropper PlayStation. Det har blitt mye bedre støtte for kontroller bare de siste par årene. Jeg husker, det er ikke så lenge siden du måtte bruke en Xbox-kontroller hvis Steam skulle kjenne igjen. Jeg hadde jo en litet program som jeg måtte sette på for å konfigurere PlayStation 4-kontrollen som en Xbox-kontroller. Nettopp. Det var ikke greit, men nå er det liksom det meste tillatt. Og så vil jeg også si da at også skytespill, hvis du legger til liksom riktig nivå av auto-aim og hjelpemidler, så det er jo folk nå som driver og krangler om at det er alt for mye aim assist på kontroller i COD for eksempel. Mange av prosa som har bitta til kontroller, fordi det er lettere å treffe ting med kontroller enn med mus og tastatur. Så jeg foretrekker også kontroller der i større og større grad. Men i gamle dager så var det ikke snakk om å bruke noe annet enn mus og tastatur på skytespill. Nei. Og med da, skal vi runde av dere, eller? Det kan vi gjøre. Dette her er podcasten Level Backup utgitt av Moderne Media. Låten i introen og outroen er skrevet av Ole Sønnik Larsen og arrangert og framført av Kyoshu Orchestra. Og vignettene er laget av fantastiske Martin Herfjord. Videoene våre de finner du på youtube.com/levelupnord og twitch.tv/levelupnord. Og på det siste emte finner du også opptak av Rune som spiller The Witcher 3. Og ja, vi jobber med en løsning for å få opp en VOD-kanal på YouTube i tillegg. Så bare smør dere med tålmodighet til vi har fått alt opp og gå der, folkens. Da blir det litt lettere tilgjengelig, da vet jeg folk har hatt lyst på. Gå gjerne også inn på Discord-community våres på discord.gg/levelupnorge og ta del der. Der er det masse hyggelige folk som snakker om mye forskjellige ting, både spillrelatert og andre ting relatert. Og hvis du vil ha kult merch, gå på levelupnorge.myspreadshop.no. Der har vi mange stilige, kule t-skjorter. Det er kommet ganske mye stilige design dette året her. Det er jo en eksklusiv t-skjorter som ikke finnes i shoppen vår, Rune. Den ser jeg Carl har på seg nå. T-skjorter, det er altså GitGub, som du kunne få kjøpt på live podcast av GitGub, folkens. Så vet dere da. Ja, den esken står igjen på tilt i påvente av neste GitGub live show. Ah, nice. Bare til å glede seg. Hvor var jeg nå? Jo da! Hvis du liker å høre på denne podcasten, og vil at vi skal lage mer podcaster, og mer innhold generelt, og mer streams og alt, gå inn på patreon.com/levelupnorge, og støtt oss der med et beløp du har lyst til. Dette her kunne vi nemlig ikke gjort uten alle dere flotte folk som støtter oss på Patreon. Tusen takk alle sammen. Dere er fantastiske folk, altså. Virkelig. Og vi er evig takknemlige
for at dere er med oss på reisen her. Det er vi. Det er vi. Og med da, så skal vi til å se om vi snakker neste veka. Men nå er jeg vekkreist, så jeg får ikke med meg neste veka. Men podcast blir det likevel. Dere får inn en flott vikar for meg, rekner jeg med. Det skal vi prøve å få til. Der, man kan selvfølgelig ikke erstatte Frida, men man må gjøre så godt man kan. Ja, det går nok bra likevel. Jeg stoler på dere. Og med da så snakkes dere, altså podcasten kommer i hvert fall neste veka. Så takk for nå, og vi snakkes neste veka.